Hallo YouTube, det her er Vengot på VNGTV, og i dag skal jeg spille mer Hearthstone. Og jeg tenker å prøve ut... ja, jeg vet ikke hva det heter, men... Dekket går i hvert fall ut på å få motstanderen til å trekke så mye kort at han dævra det. Jeg laga det dekket på bussen på vei hjem, og jeg vant faktisk én kamp. Det er utrolig kul måte å vinne på, men det skal veldig mye til, da, for at man vinner på det, egentlig. Og mot en annen rogue så tror jeg det funker dårlig, altså. Vi får bare se hva vi luter. Holdt jeg på å si. Ikke luter, men trekker av kort. Faen. Jeg fikk bare ikke noe av det jeg trengte. Så det starter dårlig, så vi får bare se, da. Hvis motstanderen har fast deck, så går det utrolig dårlig, altså. Jeg tror jeg prøvde 3-4 ganger før jeg vant i stad. Frister å bruke den. Fuck it, vi gjør sånn. Så får jeg to av den. Det er nice. Skal vi se. Det kan hende det egentlig var ganske dumt, men ja, ok. Gjør han det samme som meg nå? Nei. Men den var grei. Da er vi omtrent likt. Ok, den er nice. Og så gjør vi sånn. Rett to the face. Jeg husker ikke hva den heter, jeg. Men det er jo sånn derre faen, hva er det den heter, da? Nei. Skal jeg kverke den? Eller skal jeg kverke den? Vi gjør sånn. Og så tar vi opp en ny sånn, og så gjør vi sånn. Faen, altså, nå har jeg dårlig start her, egentlig. Jeg får jo ikke det jævla kortet jeg skal ha. Hva er det de heter, da? Det er sånn Murloc som gjør at du trekker kort. Fy faen, sjekk han der, da. Skal vi se, hva er det de Cold Knight Oracle, ja. Cold Knight Oracle deck. Hva er det du kaller det? Jeg tror jeg blir nødt til å gjøre sånn her, faktisk. Det var ikke noe jeg hadde lyst til akkurat, men jeg har jo ikke fått trukket noe av det jeg trenger. Liksom poenget her er at jeg skal få draina han tom for kort før meg, men mot en annen rogue så blir det jævlig vanskelig, altså.
Jeg har så mye low card, low cast cards, så jeg har ikke noe å drepe dette med. Faen, altså. Jeg blir rett og slett nødt til å gjøre sånn. Jeg har ikke noe valg, men den her over. Jeg trekker 10 cards, så jeg har enda ikke fått den jævla Cold Knight Oracle, så... Fy faen, dette suger, altså. Dette suger noe jævlig. Vi kan fortsatt komme tilbake, for jeg har sånn... Jeg har mye healing, og så har jeg den her. Battle cries. Trigger twice. Jeg må gjøre sånn, altså. Faen. Faen, altså. Hadde jeg hatt Cold Knight Oracle nå, så hadde jeg ligget bra an. Men det har jeg selvfølgelig ikke. Nå trenger jeg... healing... healing... Faen, hva heter den da? Healing bot. Det får jeg garantert ikke. Ah, der er over, ass. Nå får jeg en. Litt for sent, egentlig. Og egentlig ikke bare litt heller, men... fy faen, ass, det er så jævlig uflaks som det går an. Vi prøver sånn, da. Men det her er basically ideen med det dekket her. Jeg starve ut sånn her. Men jeg fikk jo det alt for sent, så... Da har du ikke en jævla dritt å si. Fem. I, han har 10 damage der. Faen, altså, jeg fikk det jo alt for sent. Jeg må få det der ganske tidlig. Helst innen de 10 første kortene, altså. Da fikk du i hvert fall en idé om hvordan det ser ut. Og så har jeg sånn der kort som gjør at man kan få 3 stykker av den der Cold Knight Oracle, og det er nice. Det er nice. Feina. Det her er ikke det beste mot Mage. Den her er for så vidt greit. Men jeg liker egentlig å starte noen. For den der coinen er jævla sterk. Synes jeg. I hvert fall som Mage, for da kan du få... Bombo. To... Man får mana, Worm og... Mirror Knight, eller hva faen det heter for noe. Det er faktisk jævlig nice. Faen, den her liker jeg ikke. Ok. Nå må jeg vente. Det beste er å vente med å bruke denne, fordi hvis han dreper den, så får jeg jo ikke... Har jeg bare en til. Så vi må kjøre på med et eller annet lurt, og da tar vi... Vi tar rett og slett, og så gjør vi sånn. Ja, den er nice. Den var jævlig nice, da fikk den det. Nå har han litt mye damage da, synes jeg. Vi perlenbryter Elise. Oh, Elise. Ok, ok. Nå ligger jeg bra her. Så bruker vi deg.
det frister nesten å... Nei, vi gjør sånn. Vi gjør sånn. Så må jeg vente til 6, og neste bruker vi den da, kanskje, mest sannsynlig. Jeg har litt lyst til å vente på den, men... Jeg har sikkert noen skip eller noe sånn jævla dritt, så jeg må få brukt disse to i en go. Vi kan skipe den der, da. Det hadde vært jævla morsomt, egentlig. Ok. Det var... Det var greit. Ok. Hadde ikke jeg sånn... Ok, vi gjør sånn. Nei, faen, det, nå holdt jeg på dritmøte her. Vi gjør sånn. Så gjør vi sånn. Ok. Jeg tror ikke det var så jævla dumt, egentlig. Vi kan vente på 8, da får jeg dobbelt healing. Vi må se han litt. Han må trekke kart, det er nice, det er nice. Faen. Følgelig der. Ok, here we go. Gjør jeg sånn? E-cards, neste fokk han trekt. Så gjør jeg sånn. Så gjør jeg sånn. Skal jeg save han der da? Vi tar og saver han der, rett og slett. Det gjør vi faen meg. Your hand is fucking full. Og så bruker vi den, og så denne. Og så får vi ut den der i tillegg. Nei! Nå brukte den faen meg den. Så jævlig dyst. Uflaks. Det kaller jeg uflaks for han, ass. Han driter seg ut nå. Han driter seg så jævlig ut nå. Se nå. Det er hva han gjør nå. Nå kommer Rachen. Ups. Det er jævlig funny. Der fikk jeg den gang opp. Og så har jeg en sånn til. Neste sånn er han tom for kort, han. Og den er jævlig lei. Kompis. Å, hva gjør nå? Han tar den da. Han må også ha den. Han tar noe annet enn den, så har jeg vinn i. Her og nå. Han tok ikke. Fy faen. Nå er min hand full, men det der er egentlig samme effekt. Jeg vil bare passe på at jeg... Det går bra, han må drepe den, men det gjør ikke noe, fordi jeg skjønner ikke hvordan han skal overleve dette egentlig. Han ikke dreper den der, hva faen? Sånn seriøst. Hæ?
Er du kødd med... Nei, nå begynte jeg seriøst å lure. Nei! Hva faen er det han driver med? What the fuck, mate? Det er det mest pro-greiene jeg har sett, ass. Sånn seriøst. Jeg har ikke vinnet igjennom, da. Men han spiller ikke jævla bra. Si det pent. Sånn skip der. Og så facer han meg nå. Og så tar jeg retten og sletten og bare... Faen, jeg mistet begge de der clean-up-kartene mine, ja. Shit, fuck, faen. Vi gjør sånn. Der fikk jeg den. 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 Neste er deg. Der fikk jeg den. Nicey, nicey. Han har resten av kortene, så er det jo sånn. Du slenger ut en sånn og en sånn. Det går bra. Dette går bra. Fordi han taper fordi han går tom for kort, han kødden her. Bare se, se nå. Se nå. Hvis jeg ikke fucker til helt nå. Hvis jeg kan bruke disse av denne tørnen. Det er så jævlig morsomt. Well played. Nice. Ok, det var... Altså, nå har ikke jeg følt en guide eller noe sånt da, så jeg vet ikke om det var en riktig Cold Knight Oracle build, men... når den funket to games på rad... Eller ikke på rad, for jeg tappte den. Men den har funket to games nå, i dag, så... Ja. Det er verdt å sjekke ut. Det er egentlig jævlig morsomt. Ok, takk for at du så på, og ha det bra.